Ja, de skal si fra, har jeg sagt. Vi får, det er en del vi ikke får fått her, som gjør at vi ikke får skrutt opp den biten. Skjønner du? Hva med denne her? Nå går du ut, og så gjør du jobben din, så skal vi gjøre jobben vår her inne. Ja. Jespersen, sjekker jeg en gang til på punkt 3 der. Det må være noe gærent du gjør. Ja, men det var jo ikke min idé da, å kjøpe en ny undersøkelsesbenk på dette nymotens stedet. IKEA, det... Hvordan går dette her? Nei. Denne arbeidstreningen er jo fullstendig gal. Abel! Avlys! Nei, det blir ingen undersøkelser i dag heller. Dere får komme igjen neste uke. I en uke? Denne infeksjonen min blir jo ikke bedre av å vente akkurat.